Human physiology will always be able to distinguish between vitamin C in a synthetic form and that from an orange. Det rart at vi kaller han C-vitaminets far, og så var han altså fullstendig mot bruk av syntetisk C-vitamin selv. Så det som viktig, det at vi må ha med noe. Når C-vitamin finnes i naturen, så finnes det altså ikke som askorbinsyre. Det finnes ikke som det hvite pulveret dere kjøper rundt omkring. Dette finnes som hel mat. Det viktig at vi lager produkter som passer til brukeren. Det nok en ny tid som vi ser i emming. Jeg tror helsekostbransjen kommer til å forandre seg mye. Jeg har sagt i flere år allerede at vi har en utfordring med hensyn på at vi må lage bedre produkter i store nok mengder og mengder som virker. Og da dette en av de 4 pilarene jeg tror vi kommer til å bygge fremtidens helsekostbransje på, eller helsekostprodukter på. Dette altså da naturlige vitaminer og mineraler. Her kommer et av yndlingsproduktene mine. Dette synes jeg råkult, det produktet her. Jeg bruker det masse, og jeg har fått veldig gode tilbakemeldinger. På hårmineralanalysene så lærte vi oss i sin tid å bruke opp til 1200 mikrogram med krom. Nå bruker jeg altså dette produktet her, så bruker jeg 2 eller 4 per dag. Da snakker vi 125 eller 250 mikrogram. Og de 250 mikrogrammene, de virker like bra som 1200. Plutselig så det lovlig. Plutselig det lovlig. Plutselig jeg blitt lovlydig på mine gamle dager. Det helt fantastisk. Ja. Dette produktet her fenomenalt til å styre blodsukkeret. Blodsukker og forbrenning. Jeg anbefaler alle å prøve ut dette produktet her. Det så fint sammensatt. Og jeg vil bare henvise oppmerksomheten på det første ingrediensen som vitamin E. Her det ikke ett E-vitamin, her det 8 forskjellige, for sånn det i naturen. 4 tokoferoler, 4 tokotrianoler, men sjekk på det dere har hjemme fra før av. Det veldig ofte vetekimsolje som alfa-tokoferol. Dette helt galt i menneskekroppen. Det skal være alle 8, for de skal være i en balanse med hverandre. Dette produktet fantastisk til å styre blodsukkeret med, anbefales på det varmeste. Dosen 2 om dagen, men jeg bruker altså av og til 4. Når blodsukkeret riktig gærent. Nå det vel passende tid å si litt om celleveggene våre. Vi går videre. Disse celleveggene våre, folkens, de laget av fett, lipidmembraner. Og på de celleveggene så har dere tusener på tusener på tusener av portåpnere. Og disse portåpnerne våre, de avhengig også av visse stoffer for å virke. Som døråpner. I reseptoren på celleveggen. Disse døråpnerne kalles altså reseptor, og det akkurat som en nøkkel som skal inn i en lås. Hvis insulinet nøkkelen, så må det altså ha en lås å passe inn i. Derfor at ting skal ikke rote seg inn i cellene våre hvis det ikke skal være der. Så det vi da kan gjøre med det, å ha det ekstracellulært og la kroppen skille det ut etter hvert, hvis det noe cellene våre ikke vil ha. Dette har ikke syntetiske vitaminer i det hele tatt. Og dette har heller ikke mineraler i dårlige former, sånn som kalsiumkarbonat, magnesiumoksid og så videre. De kommer ikke lett inn i cellene, for kroppen må altså gjøre det om til noe den kjenner igjen. Og vet du hva? Det synes jeg klønete når det finnes noe som bedre. Yes. Derfor så kan vi godt si det allerede nå, at dette her en revolusjon. Kanskje kan vi bruke ordet også en fantastisk evolusjon innen ernæring. Og jeg har lyst til å ta litt til. Dette et kvantesprang. Kvantesprang. Dette sånn som kroppen vår laget til å være. Og jeg har jo jobbet med alle disse syntetiske vitaminene og dårlige mineralene i alle år, jeg også. Særlig til å begynne med når jeg ikke visste bedre. Det vel også fordi det ikke har vært så mye annet. Nei, vi hadde ikke noe annet. Nei. Men det helt klart at hadde vi hatt disse tingene her som verktøy helt til å begynne med, så tror jeg både resultatene våre hadde blitt bedre, at tilfriskningen hadde vært fortere for den enkelte, og vi hadde kommet i mål på en mye, mye bedre måte. Det også en ting som viktig å si om denne måten å lage vitaminer og mineraler på. Ikke bare blir de tatt opp bedre av cellene, men de mye lengre tid i kroppen. De har de stoffene som reseptorene kjenner igjen, slik at de tas opp av celleveggen. Så det mye, mye, mye sterkere. Og derigjennom også prisen faktisk gunstig, selv om det dyrere i innkjøp. For du bruker mye mindre per dag. Og det funker. Og det funker. Så det man altså gjør, man etterligner det som planteriket gjør, altså The Plant Kingdom, som
Man har en source, og den sourcen, det altså en pasta, kan være hva som helst. Det kan være gulrøtter med skrell. De bruker forresten hele frukten og hele grønnsakene, så de bruker alt. De bruker skall og frø og nøtter og kjernehus. Som dere vet, så mesteparten av næringsstoffene faktisk i de sistnevnte, altså i skallet og i kjernehusene og så videre. Så selv om frukt og grønt godt, så det faktisk enda mer næring på de stedene. Dette maler man opp, og så står det og putter og koser seg, og så står det neste fortify. Da tilsetter man forskjellige næringsstoffer av forskjellige typer. Det kan være C-vitaminer, hvis man har lyst til å lage et C-vitaminprodukt. Det kan være B-vitaminer, det kan være kalsium eller magnesium eller et eller annet. Og så lar man dette her stå. Og det som da skjer, det at dette binder seg til noe som heter glykoproteiner. Dette må lages veldig strengt, under veldig, veldig streng renhet. Og dette tar altså opp ikke bare næringsstoffene fra de fruktene og grønnsakene som ble brukt, men med det man forsterker det med, for å lage de forskjellige produktene vi skal vise dere etterpå. Derfor så brukes det her spesielle syrer som bryter ned, og enzymer som bryter ned celleveggen. Og disse enzymene, de helt uskadelige for oss, og de altså fordøyer på en måte dette som da alle næringsstoffene i jern, men celleveggen til jern brytes ned, så det altså ikke noe gjær igjen oppi her, det bare næring. Og etterpå så tar man denne pasten, som da en masse rett og slett. Så vasker man den og tørker man den, og så maler man det opp til pulver og putter i kapsler, selvfølgelig vegetabilske vegankapsler. Så det inneholder ikke noe skitt det heller, bare for å ha sagt det. Det til og med sånn, folkens, at krukkene i glass, for at det ikke skal brukes plast. Ja, da går vi videre og snakker om fordelene. Så, hvis dere ser til høyre, så det sånn askorbinsyre Man har tatt bort alle de metabolistiske bundne synergistene, det vil si alle de stoffene som hjelper C-vitaminet til å virke, alt det som gjør at det tas opp i kroppen. Det som å sende et brev, hvor du sender brevet, det en konvolutt, du har et navn på konvolutten, og du sender til byen, men det står ikke noe adresse der, og det kommer jeg tilbake etterpå, for adressen, det celleveggene deres. Så kommer full-grown vitamin C, det altså sånn hva det har med seg andre stoffer. Det har med seg karbohydrater, proteiner, lipider, det fettstoffer, enzymer, glykoproteiner, veldig viktige, lipoproteiner, bioflavonoider, som hjelpestoffer for C-vitaminer, fosfolipider, det fettsyrer, aminosyrer, og så det da askorbinsyre, som bare en av flere former. Og dette blir som å sende et brev i en konvolutt med fullt navn, altså ikke bare et navn på, det står ikke bare da stein på konvolutten, det står fulle navnet mitt, det hvilke husnummer jeg bor i, hvilken gate jeg bor i, hva postkoden og special delivery, det vil si at dette kommer inn i cellene dine lydfort. Kommer rett på døra. Kommer rett på døra, gitt. Det ikke bare det de åpner døra for deg til og med, for det det som betyr å gå igjennom en cellevegg og inn i cellene våre, der hvor disse stoffene skal. Så det hjelper altså ikke så mye, folkens, hvis dere tar det opp fra tarmen og inn i kroppen. Det spiller ikke noen rolle om det ligger og svirrer rundt i blodbanen på oss, det må inn i cellene, og det hele poenget. Og det jo et tankekors da, folkens, at vitamin- og mineralfirmaer som inneholder bra og hyggelige mennesker, og som har sikkert en god intensjon, de kjøper altså råvarene sine fra Big Pharma, som igjen lagrer på olje. Det jo helt merkelig at vi har en sånn verden. Og det som legene da, stakkars, det bittelille de lærer om disse tingene på skolen. Jeg tror det 8 timer. Ja, det 8 timer ernæring, tror jeg. Ja. Det lille de lærer, det jo rett og slett også basert på hva legemiddelindustrien vil at de skal lære. Så de jo helt uforberedt når de begynner å snakke om mat og ernæring og cellemembraner og så videre. Da snakker man om syntetiske vitaminer. Ja, da snakker man om syntetiske ting.